Fangebrev. Stutthofangen Olav Skjerven. Av Jens Brekke. Gjennom tiden i fangenskap klarte Olav Skjerven fra Vika i Sogn å sende 14 brev og motta 74 brev hjemmefra. I denne boken blir brevene presentert, og en får et innblikk i hvordan fangene hadde det og hva slags kontakt en fange kunne ha med familien hjemme. Har litteraturliste. DNB BAS. For å lese mer om boken, klikk linken under.